Nog om det. Lykke til litt her i Rødhuset. Ready to race. Oppover resultatlista, så han kommer nok til å kjøre det han orker nå. Bekkåsen gjør unna alternativ spor i hvert fall. Ja. Kommer Bekkåsen ut på tre hjul av alternativ spor der. Fikk skikkelig traction på bakgrunnen. Se hva 140 har å by på. Ja, begynner å jakte Tamara Oppåsen nå da. Der har jo Bekkåsen vært. Skal vi se hvor det er den da. Jeg tror Bratterud skal ha den. Det har du også. Knepen foran Bekkåsen. Skal vi se da, hva vil klokka si imot Jakobsen da? Skal gjennom siste sving her nå, før han skal bare få tatta i matta på krysset målstreken. 2.40,3. Det beste tid det. Da er vi kjapt ned på plata der, så finner vi...